Den gamle kvinnen og havet. Nei. Jo. Det er en middelalderen mann og en elv. Ja. Jeg bare legger merke til at det er en del søppel I Akerselva, og det irriterer meg mer nå ja. enn det gjorde for 20 år siden. Skal du ha det på lista di over topp 5 ting som tyder på at vi begynner å bli gamle? Jeg har irritert meg over søppel og forsøpling så lenge jeg kan huske egentlig. Selv om det litt mer nå, men det kunne vært der. Men nei, vi har, jeg har fem andre, helt andre ting. Jeg hadde bråk vet du, inne på lista litt tidligere. Ja, ja. Støy, skjønner jeg. Jeg liker ikke støy lenger. Nei, kanskje bare så komme oss inn I det stille, varme studioet vårt? Ja.